Norske kunsthåndverkeres temautstilling 2021 har tittelen Skog og et samarbeid mellom kunstfestivalen Greenlight District, Norske kunsthåndverkere Sør-Norge, Telemark Kunstsenter og Spriten Kunsthall. Vi mennesker er den eneste arten som ødelegger sitt eget habitat. Jeg tror vi gjør det fordi vi har mistet kontakt med oss selv og våre omgivelser. Gjenforenerne er et forsøk på å minnes hvem vi er, vi mennesker, og samtidig gjenforene oss med naturen. Prosjektet har blitt et internasjonalt fenomen. Mennesker i over 50 land har blitt gjenforenet med ett eller flere trær. Objektene er laget av naturen og formet med kun håndkraft, øks og kniv. Gjenforenerne, et kunstprosjekt som gjenforener mennesker med trær, og trær med mennesker. '297 kunstnere og kunstgrupper søkte deltakelse på utstillingen, noe som viser relevansen og aktualiteten i temaet skog. De 33 kunstnerne som ble antatt, viser hvilken bredde dagens kunsthåndverk utgjør, både i valg av materialer, tekniske ferdigheter og kunstnerisk uttrykk. Norske kunsthåndverkeres temautstilling er et viktig ledd i organisasjonens formidlingsstrategi, og har som mål å vekke interesse for kunsthåndverk i alle deler av landet, samt være til inspirasjon regionalt, nasjonalt og internasjonalt. Utstillingen vises i Telemark Kunstsenter og Spriten Kunsthall fra 17. september til 31. oktober.